Takk for at jeg fikk komme. Mitt navn Kristin Standahl, ansatt I KS, men min oppgave prosjektleder for innføring og spredning I Nasjonalt program for velferdsteknologi. Så jeg sitter I disse dager nå og skal levere strategi for det videre spredningsarbeidet, som kommer til å bety noe da for alle kommunene I landet. Så jeg kan jo si allerede nå at vi ser jo på dette som et av de viktige virkemidlene for spredning og setter pris på det samarbeidet vi har med leverandørutviklingsprogrammet blant annet. Målet I det nasjonale programmet jo at velferdsteknologi skal være en integrert del av helse- og omsorgstjenestetilbudet I kommunene innen 2025. En oppmerksom leser vil se at vi har utvidet perioden 5 år allerede. Vi ser at dette vil ta litt lengre tid enn det ambisiøse målet satt I 2012-13, hvor det da var 2020 som var målet. Men det fortsatt et mål at ved hjelp av teknologi at vi skal kunne yte tjenester på en annen måte for å nå målet om at innbyggerne skal bo trygt og godt hjemme lengst mulig, hvilket noe de aller fleste ønsker, og at de skal mestre eget liv lengst mulig. Og det jo viktig da å se hvordan vi best mulig kan bruke knapphetsressursen fremover, altså de ansatte på en god måte. Dette utfordringsbildet som alle kommunene står I. Selv med arbeidsledighet så vet vi at dette et område hvor vi trenger folk også fremover. Rollen til velferdsteknologiprogrammet da, det jo at vi skal på en måte bistå til at prosessene I kommunene og rundt omkring går bedre. Vi utvikler en del verktøy for å kjøre de tjenesteinnovasjonsprosessene som må til I kommunene for å se på behovene og hvordan vi kan gi tjenester på en bedre måte. For de av dere som har sett litt mer på det, så har vi nettopp lansert et veikart for tjenesteinnovasjon som dere finner på samveis.no. Det noen som har sett på det allerede? Bra. Vi ganske fornøyd med det. Altså de som ikke har sett på det, oppfordrer jeg til å gå inn og se, for hvor det da en start på hvordan griper vi an utfordringen, ser på hva målsetningen og utfordringsbildet I min kommune, og så gå I gang med å se hvordan kan vi gjøre dette på en annen måte. For den tiden skal man ta seg, og for det en viktig del av forankringsarbeidet som må til I egen kommune for å komme dit man vil. Så jobber vi jo mye med arkitektur, og det skal Bjarte Frøyland si noe om rett etter meg, så det hopper jeg glatt over, og så det jo dette med å spre løsninger rundt omkring. Og I den sammenheng så det jo, har jo noen av disse 31 kommunene allerede utviklet et tjenesteforløp for bruk av lokaliseringsløsninger, GPS-løsninger, så det kan tas I bruk av alle fremover nå, så det blir litt lettere å komme I gang med det. Innenfor programmet så har vi jo, det jo sånn at vi får oppdragene fra helse- og omsorgsdepartementet, og her står det 4, det faktisk 5 nå, så det kommer liksom deisende noen nye oppdrag sånn innimellom. Jeg skal nevne det 5. også. Det vi startet med I 2013-14 årsskiftet var jo trygghets- og mestringsoppdraget, hvor det nå 31 kommuner med. Lindås og Stord av de kommunene som her I dag. På Vestlandet så det noen andre kommuner også som her, men det da 31 her. Avstandsoppfølging av personer med kroniske sykdommer et oppdrag som startet nå fikk sent I fjor tidlig dette året, og det valgt ut 4 kommuner som skal jobbe med de tingene. Og det Trondheim kommune, det
Oslo kommune, Sarpsborg kommune og Stavanger kommune som med i det. Så det rett og slett å se på en annen oppgavefordeling mellom kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten. Så det følges jo tett på å se på økonomiske effekter og hvem som tar investering og hvem som tar gevinst. Det jo også viktig å se på i den sammenhengen da. Men til sammen tror vi at dette vil kunne gi positive samfunnsøkonomiske effekter. Så det et eget M-helseprosjekt som M-helse står for Mobile Health. Det altså alle de appene og dingsene du kan bære med deg selv som kan da gi informasjon til tjeneste eller deg selv og koble sammen. Dette del av et WHO-prosjekt. Så det da et prosjekt på digital kontakt for å hindre ensomhet. Ensomhet jo en av disse flokene vi har. KS kaller jo sånne utfordringer som litt vanskelig å finne løsning på floker. Og denne floken jo da ikke sånn som en tjeneste en kommune kan løse alene, og kanskje ikke kommunen alene engang kan løse det, eller det vet vi jo egentlig, for her det jo snakk om et samspill mellom frivillighet og andre i det. Men der det utlyses det nå til frivillige organisasjoner og søke på prosjekter innenfor digital oppfølging eller digital kontakt for å hindre ensomhet. Det siste oppdraget som jeg ikke har med her handler om teknologi og digitale løsninger for å fremme fritidsaktivitet for utviklingshemmede barn. Så det det siste oppdraget. Og det vil bli utlyst innad i utviklingskommunene, altså disse 31 nå. På tvers av alle programmene så jobber vi da med tjenesteinnovasjon, kompetansebygging, gevinstrealisering og infrastruktur, så det går på tvers av alle disse. Bare kjapt på hvordan det organisert. Det da en felles styringsgruppe hvor næringsliv og prosjekteier, helse- og omsorgsdepartementet, helsedirektoratet, kommuner og andre representert. Programledelsen sitter i helsedirektoratet, og de to prosjektene på tjenestutvikling og utprøving, arkitektur og infrastruktur, også helsedirektoratet i LID, og så det KS da, som har fått ansvar for innføring og spredning. Men vi jobber alle innunder det samme programmet. Og disse oppdragene går på tvers i alle. Så når ting utviklet, så skal det over i spredning. Og spredningsfasen skal da starte 2017, men mye skjer allerede på spredningsområdet. Litt sånn kjapt på aktivitetsplan. Som sagt så pågår det jo utvikling og utprøving har gjort siden 2014, starten av 2014. Og kravet til utviklingskommunene at de skal over i drift i 2016. Det den store prøven for alle, å få dette til å gå ordentlig i drift. Det har vært mye utviklingsarbeid og en del utprøvingsarbeid, men nå rigger vi og støtter kommunene på å klare den overgangen. Det her vi ser, og erfaringer fra alle andre land, sier at det her vi virkelig får prøvd oss. Vi starter også en arbeidsgruppe knyttet til responssentertjenester og utvikler noe mer kunnskap rundt det. Den kommer i gang rett på nyåret. Arkitektur og infrastruktur hopper jeg lett over, og så går jeg på spredning, og der har jeg allerede sagt litt grann. Men vi har jo da dette veikartet som blir et viktig verktøy. Og leverandørutviklingsprogrammet jo også et av disse verktøyene vi peker på da i strategien for innføring og spredning som skal leveres nå i desember besluttes der. Og vi ser jo litt til erfaringer i andre land, blant annet Danmark, hvor de har gått inn og anbefalt teknologier, spesifikke teknologier på det. Så alle disse tingene nå til vurdering i forhold til hvilken vei vi ønsker å gå her. Ja. Nei, skal vi se.
trykker jeg på feil knapp. Her har vi. Dette er listen over kommunene som er med. Du skal få ta bildet, og så går jeg videre. Jeg tenkte ikke jeg skulle lese på alle, men programmet er jo da forankret I denne Stortingsmelding 29, morgendagens omsorg. Det som har vært testet i programmet til nå jo da trygghetspakker eller teknologiske løsninger for trygghet. Vi egentlig ferdige med pakkebegrepet. Det har vi vel lært at det finnes ikke en pakke på dette området, for her det individuelle behov og tilpassning som må til for at dette skal bli nyttige løsninger for brukerne. Så har det vært varslings- og lokaliseringsteknologi, GPS-er, elektroniske medisindispensere, digitalt nattilsyn og elektroniske dørlåser. Teknologi I sykehjem, alarmmottak og logistikkverktøy for hjemmetjenesten. Det rett og slett organisering og av kjøreruter for å spare bedre tid og kunne gi økt kvalitet til til brukerne. Større grad av å få til de samme personene som hos brukerne over tid. Og det et av de prosjektene som kan, eller det her det Horten kommune, og de har jo lagt inn en effekt på 15 millioner på sin drift ved hjelp av den løsningen. Så vi ser jo resultater på mange ulike områder. Mye unngåtte kostnader. At man kan holde folk hjemme over lengre tid. Og også det at man ikke trenger å ha stedlig bemanning på natt når man innfører digitalt nattilsyn. Og brukerne positive. De syns det gir en god kvalitet og trygghet. Og kanskje en bedre kvalitet når de ikke blir vekket på natten. Sover bedre. Ja, som sagt, økt kvalitet og økt egenmestring. Og det rene innsparinger også, som resultater her. Så det var en liten, kjapp sneak peek på det vi har jobbet med. Og ja, takk for meg.